offensivt lag fra Erling Moe her. Og der vi I gang med Eliteserien 2023 I Tromsø. Samtidig to passningssikre lag det her. To av de mest passningssikre fra Eliteserien I fjor. To lag som ønsker å spille fotball. Det spiller seg bakfra. Altså Kittolano I Molde, men han på benken rett og slett, sammen med Christian Eriksen. Kanskje litt overraskende det. Her Krem. Og Brynildsen, dette bra spill, og masser om motsatt. Brynildsen kommer I stedet for en kjemperedning av Augård. Ja, der var de litt heldige I Molde, men det jo en kjempemulighet for Olav Brynildsen. Se her dette passningsspillet på små flater, så han heldig Brynildsen som får med seg den, men Haugo. Deres beste sesong på 10 år I fjor, Tromsø. Det ble med 7. Så Brynildsen presser høyt, vil stresse Haugård så mye som mulig der. Molde gutta, her kommer Berisha ut til høyre, fyller bra på I boksen og Molde, og der må det stå 1-0, nei! Den blokkeres på strålende vis av Jostein Gundersen. Så kommer Breivik nå, chipper den inn over feltet, og der da Berisha, nei! De nærmer seg hele tiden her nå, Molde. Og så denne fra Berisha. Å, så nære for en liten skudd. Vi får se nå da. Magnus Wolf Eikrem blir det han. Det blir det. Skuddet går langt over fra Eikrem. Linnes på farten. Bra spill her av Molde ut mot Eikrem som fyrer. Haugård står der igjen. Nei, offside på den. Prøver på det helt store der, Nordheim. Stopper litt opp, skal vi se om Molde tar konteringen her. Berisha til Eikrem, her kommer de med mange. Masse rom for Brynildsen ute til venstre, han får den, han kan skyte Brynildsen! Og redningen Haugård igjen! Han står jo frem som kampens store spiller her, Jakob Haugård. Litt ubalanse her, Tromsø, og det akter Molde å utnytte. Jeg har sett Brynildsen køle den borte I lengste, utallige ganger. Jakob Haugård, altså den gamle Mr. Hellstrup. Sitter ikke relasjonen helt. Oi, Lasse Nilsen skikkelig på etterskudd her I duell med Berisha. Nå får vi også kampens første gule kort og årets første gule kort på... Risa opp mot Linnes, strålende ball. Fra Tidemann. Der Breivik helt alene, men Haugård der igjen. Her ser vi sjansen til Molde. Hvis det går hurtig fra side til side, da sliter Tromsø med å henge med. Fyller på med masse folk I boks, Molde, og Breivik må jo score på den. Perfekt slått innlegg fra Tidemann. Plasserer seg så godt, Jakob Haugård. Smått utrolig at Molde ikke har skåret her når vi har halvannet minutt igjen til pause. Så mange feite muligheter. Haugård har jo blitt veldig satset på etter at Jakob Karlstrøm gikk til nettopp Molde. Her fra Nordheim, litt tunnel, men så blir han litt overivrig. Han har vært nære på for Molde. De har hatt flere gigantiske sjanser, og at de ikke leder her jo et lite mirakel. Jakob Haugård stått en kjempekamp I mål for Tromsø. Ja, de med litt mer rutine som har tatt ansvar I år. I gang med akt 2 der på Romsa Arena. Molde, dette noe de vant til. Litt for dristig, kanskje. Hilmir Mikkelsson på et løp. Han stiger på ventingene. Hilmir Mikkelsson faller, kommer seg opp igjen. Spillet går videre. Nei, det med straffespark I Tromsø! Vi ser den igjen her. Mikkelsson først skyper seg ned av mannsverk. Det ikke den. Det blir sett på han kommer seg opp igjen. Og så det den duellen der. Hvor... Risa feier inn igjen. Den der helt fair. Og så nummer 2
Ja, Knutsson det. Zacharias Oppsal, to straffer på Tromsø I fjor. Det var det Kitolano og Mikkelsen som skåret på. Ingen av de her nå. Skal vi se på Zacharias Oppsal. Alle reiser seg på Romsa Arena, men han bomber. Kjemperedning av Karlstrøm på sin gamle hjemmebane. Følelse for en keeper. Leser den tidlig Jakob Karlstrøm, strålende keeperspill. Litt svagt plassert av Zacharias Oppsal. Her fra Eitegård Jensen som satte I gang angrepet med en såkalt offensiv takling. Norheim til Eitegård Jensen her. Han flytter fint for Tromsø. Mikkelsson mot Erlind. Erlind skytter! Erlind I mål! Mikkelsson og bang fra Vegard Erlind. Herlig satt av spilleren som tidligvis herja I vinter for Tromsø. Skåret mye da. Han ventet lenge på denne muligheten med å vinne. Viktig på defensiv dødball. Også Gunnarsen skal vi se her. Åh, den har de ikke kontroll på. Stort sett hatt ålreit oversikt på defensiv dødball Tromsø, men der glapp det på Dorian etter den smellen han fikk I stad. Nok en massiv Molde-mulighet. Linnes. Der det Yttergård Jensen som ser litt sliten ut her nå. Eikrem inn mot Brynilsen. Kommer seg ikke forbi. Syke, Linnes går over ende. Det straffespark da? Nei. Mot Berisha litt heldig der, Brynilsen. Så Berisha kaster seg inn I den, Eikrem. Heroisk forsvarsspill nok en gang av Tromsø. Så her igjen, Molde ligger med fem mann omtrent på den linja helt øverst der. Se om de klarer å finne de, det her veldig bra gjort av Emil Breivik. Får den igjen, Breivik inn I 16-meteren her nå mot bakerste stolpe, Lasse Nilsen. Tar ingen sjanser. Og ut til corner. Ja, det ble en kjempesjans sist da for Risa på corner. Skal vi se om Tromsø klarer å plukke opp han. Så jo Molde I fjor var spesialister til å bikke disse kampene I deres favør. Ofte disse ettmålseierne. Her gjør de deres første bytte I dag. Husker jo David Atrofofana forrige sesong, som de har mistet til Chelsea. Umulig å erstatte ifølge Magnus Eikrem. Hadde en skikkelig X-faktor der. Runar Norheim har løpt og løpt. Ikke den beste kampen for han, har bommet på en del, men var med I oppbyggingen til... Det også bror Aron her, nei, Oscar Aron, han skadet. Brynilsen drar av Gunnarsen. Bra gjort av Brynilsen. Nå da får Molde Berisha ut igjen til Eikrem. Inn I kampens 10 siste minutter så blir det jo lagt til litt etter spill på Jostein Gunnarsen. Men ellers vært ålreit flyt I akt 2 her. Mikkelsen på farten. Følger seg av Risa. Får også et gult kort på Birk Risa der. Prøver å få Tromsø til å flytte litt på seg før innlegget kommer til slutt. Der da, Molde. Ball opp og spretter Haug og redder den. Og den må jo være inn, er den ikke det? Her ser vi Moya sjansen til Molde. Berisha først, og så det Eriksen. Og den skal jo bare inn I mål, men så spretter den ut igjen på mirakuløst vis. Det jo helt utrolig at Molde ikke har klart å score her. Masse bakrum her for Tromsø hvis de klarer å utnytte det. Vegard Erlind på farten. Breivik og Brynilsen ut. Inn med Grødem og...
Trenger kampen siste spilleminutt nå. Her Tobias Amstad, fin involvering, finner Yao Paintsil. Lekker fra Yao Paintsil. Det blir kanskje litt for mye av det gode, men ferdigheten der fra Yao Paintsil. Så må det være gult kort på Erlin. Gule etter gjentatte forskjellelser. Jakob Haugård med den lange. Og der det gjort i Tromsø!